du skal ut av landet. Vi skal en tur innom Twitter, hva nå? Men først, hjertelig velkommen til deg, Erik, og hjertelig velkommen til deg, Idar. Tusen takk. Ja, takk for alt, Tom, og hjertelig velkommen alle sammen. Det er rett og slett en stor glede å ha med professor Idar Kjølsvik, professor i teologi, i dag ansatt professor ved Nord Universitet. Det er jo morsomt, Idar, at vi sitter og prater sammen i dag. Vi begynte jo vår kontakt med å være rykende uenige om Trump en gang i tiden. Og så har vi kunnet ha en meningsfull dialog som gjør at, som jeg har funnet veldig, veldig interessant. Og i dag så skal vi ikke snakke så mye om egentlig politikk, men vi skal snakke litt om tusenårsjubileet. Men først, kan ikke du presentere deg litt for våre seere og lyttere? Hvem er professor Idar Kjølsvik? Nei, jeg har vært ansatt i akademia i hele mitt liv, og er nå nesten den eldste, tjenesteeldste ved Nord. Jeg har vært der i hele mitt voksne liv. Men jeg er like så mye familiefar, gift med Sabine som er fra Tyskland, og vi har tysk som hjemmespråk, og vi har fire unger, og hun er sognepresten i Levanger, så jeg bruker å si at min primære religiøse tilknytning, det er å være prestefrue, og det er jeg gjerne å gjøre mitt på det området. Veldig bra. Og, men du tok din doktorgrad i Tyskland? Ja, jeg har studert i Tyskland også. Var hjemme på MF innimellom og tok noen eksamener som var nødvendige. Men jeg hadde studietiden min i Tyskland. Og så fortsatte jeg videre med doktorgrad hos professor Jürgen Moltmann i Tübingen. Og fortsatte videre med kvalifisering til professor med titel. Nettopp. Og så har du og jeg en felles interesse. Mange, tror jeg. Mange, men i det vi skal snakke om i dag, det er, jeg har vel knapt funnet en som deler den samme interessen for Olavsarven som det jeg gjør, men det tror jeg Idar faktisk slår meg, for du. Jeg hadde en glede av å være invitert og være sammen med deg på en Olavsarvkonferanse 16. og 17. september i 2021. Kan du si litt om bakgrunnen for at du lager en konferanse om, da snakker vi altså om Olav den Hellige og hans arv og betydning for Norge? Ja, jeg har levd med Hellig Olav i hele mitt liv. Jeg hadde besteforeldre som var på 900-årsjubileet i 1930, og jeg har vokst opp med Stiklestad på den ene siden og Nidarosdomen på den andre. Og jeg har helt ifra jeg var ganske liten vært bevisst på at snart kommer det et tusenårsjubileum. Da feirer vi 1000 år at kristendommen har vært i Norge. Vi har feiret 1000 år for nasjonen vår, og jeg har på en måte visst i hele mitt liv at det skal jeg være med på. Og så havner jeg i den stillingen som jeg har da, som akademiker og forsker og professor, og da er det veldig naturlig å invitere til seminar og konferanser og finne ut nye ting om Olavs arv og om sånne ting, så det har jeg brukt en stor del av mitt voksne liv på. Sånn at å arrangere Olavsarvkonferanse, der vi også fikk med deg, det ligger nesten i mitt DNA. Det er derfor jeg er her. Mm. Nå er det jo litt sånn i Norge at altså man, kristendomsfag som eget fag i skolen er jo fjernet, og jeg tror faktisk det er veldig mange nordmenn i dag som kanskje har et mer perifert forhold til hele kristenarven, kanskje de kjenner mer akkurat til Olav den Hellige, men det er altså et tusenårsjubileum i 2030 som er da knyttet til slaget på Stiklestad. Så kan du si litt om hvorfor det er viktig at Norge
markerer og feirer disse 1000 år. Og kan du si litt om hva er det vi kan se frem til og flott å være med på i denne feiringen? Ja, for 1000 år siden da, det var det største skiftet i hele Norges historie etter istida. Da skiftet Norge ifra å være et hedensk stamme- og ættesamfunn til å bli en kristen nasjonalstat. Og det vi kaller for Olavsarven, det er på en måte det som har utviklet seg på grunnlag av det. Det aller viktigste, det var vel innføringen til kristenrett. Det er lovverket som Norge bygd på, og som Norge har bygd på i hele tiden etter det. Og så står vi nå 1000 år etter, også ved et veiskille. Og det er mye i samfunnet vårt i dag som ligner på hvordan det var for 1000 år siden. Og jeg tror det er viktigere enn noensinne å blankpusse kristenretten og finne fram hva slags prinsipp som legger inn og som fortsatt skal bygges på. Så det her jubileet er noe av det viktigste vi har det, i min levetid. Og hva er det planlagt konkrete evenementer? Er det stort sett på Stiklestad dette kommer til å skje, eller kan folk merke det rundt omkring i landet, og der arrangement og ting og tang man kan på en måte gjøre at man blir berørt en del av dette feiringen? Ja, jubileet er allerede i gang. Og noen deler av landet har merket det allerede, som for eksempel Innlandet fylke, Hamar bispedømme, der har det vært store ting nå i år. Og jubileet er laget sånn at det skal gå over 10 år. Og det skal være i alle deler av landet, og det skal tas opp en hel rekke tema. Så blir det jo vekstet seg større og større, og kulminasjonen er jo 2030 og tusenårsfeiringen for helligkåringen til Olav, som er august 2031, og da er det stopp. Og det blir på Stiklestad, eller? Ja, 2030 er Stiklestad, 2031 er Nidarosdomen, Trondheim. Men for eksempel 1024, det er det store jubileet for selve kristenretten, og det er Vestland, fylke og Moster, som blir stående i sentrum da. Ja, det var jo derfor partiet De Kristne ble stiftet på Moster. Det var jo litt av det som lå i bakgrunnen, nettopp at kristenretten ble stiftet der. Men da kan man stemme hvilket parti som helst og glede seg over kristenretten på 1024 for det. Men Idar, jeg tenker at vi lever i en veldig rotløs verden, i en rotløs tid, og for et menneske å være stabil for å kunne håndtere fremtiden, så tror jeg det er veldig viktig å kjenne fortiden, kjenne sine røtter, vite hvor man kommer fra. Og det er vel ikke noe som er kanskje dypere i kjernen av våre røtter enn Olavsarven. Vil dette gjenspeile seg nå i skolesystemet, tror de? I skoler, utdanning, universiteter, vil det bli markert i akademia? Ja, vi er jo i full gang med det allerede. Og alle lærerstudenter i Nordland fylke og i Trøndelag fylke har allerede Olavsarven som obligatorisk. Det fikk vi innført i fjor. Ellers så er det har jo Olavsarv alltid vært en del av pensum for den norske grunnskolen, og
Det har aldri gått ut, men det skal vi nok bygge ut og videre i de årene som kommer her. Og da vil både kommunene og fylkene bli oppfordret til å legge vekt på disse tingene. Det er ingen som kan tvinge for eksempel en kommune nede på Sørlandet til å ta inn noe om denne hellige helgenen hvis de ikke vil. Men jeg tror da egentlig at de fleste vil. Mm. Og sånn at Olav har aldri vært ute av norsk skole, men det blir nok et ekstra trykk på det nå. Og nettopp det du sier med at tradisjon og historie er med og gir oss en kurs videre fremover, det er det viktigste med det her. Men jeg bruker å si at det store spørsmålet til Olavsarven, det er hvilket Norge vil vi ha? Det er det som er spørsmålet. Og så kan vi leite i fortiden og i denne tradisjonen på å finne retninger for det. Men fokuset vårt er faktisk fremover. Hvilket Norge vil vi ha? Og når du spør om det, så må man spørre om hvilke verdier vil vi da bygge på for å få det Norge som vi vil ha. Og det er kjernen i Olavsarven og i jubileet. Hva tenker du er det viktigste ved Olavsarven? Det er jo et enormt tema, men hva er det viktigste for deg i Olavsarven å videreføre for Norge som nasjon i 1000 år til? Nei, det tror jeg kanskje kommer fram i en veldig sentral del av spelet om Heilag Olav. Nemlig spørsmålet om utbyrd. Fordi at våre forfedre, de norrøne, de hadde sånn at et menneske hadde ikke noen verdi i seg selv. Og hvis at et menneske hadde et verdi bare som produsent eller som en del av etta og slekta. Og hvis at et barn, for eksempel da, ikke hadde noen arbeidskraft, arbeidsverdi, at det var skadet på noen slags vis eller hadde noe medfødt skavanke, så hadde det heller ikke noen rett eller verdi til å ha eget liv. Og det ble båret ut i skogen for å dø. Det er det som heter utbyrd. På tilsvarende vis så hadde du etterstupet, der gamle mennesker som ikke lenger hadde noen arbeidskraft og ikke lenger hadde noe som familien ville ha, enten ble kastet ut for å dø eller tok selvmord. Og det her ble forbudt så strengt som det bare gikk an i kristenretten og i innføringen til kristendommen. Fordi at kristendommen kommer med det budskapet om at hver og en av oss er skapt av Gud, og hver og en har en verdi i seg selv. Akkurat dere er vel det aller, aller viktigste av alle ting når du spør etter bare en. Menneskeverdet, rett og slett. Ja. Fantastisk. Du, og så er det jo en fascinerende ting med Olavsarven. Han er jo ikke bare nasjonal. Han er jo bredt internasjonalt like verdsatt. Det er jo, jeg gleder meg jo hver gang jeg er i fødselskirken i Betlehem og går i grunnstilling foran søylen med Olav den Hellige på. Og til og med Amerika møtte jo kristenheten gjennom Olavsarven. Kan ikke du si litt om den internasjonale aspektet? Det er ikke bare vi som eier Hellig Olav. Nei, og her i Norge så er det ofte at man tror at andre plasser er landet, at jo, det er kanskje bare i Trøndelag, det er det sånt. Men det er ikke sånn. Det største Hellig Olav-landet er Sverige. De har de fleste
Olavskirken og Olav, ja, ting og tang. Det andre er England. Men så kommer Norge på tredjeplass. Men så har vi også Tyskland, Nederland, Holland og Finland og så videre og så videre. Russland, Amerika. Så dette her er en internasjonal sak. Fantastisk. Og så er det faktisk, dette har jo gått, blitt tatt så på alvor at det er en hel bokserie som heter Norge mot 2030. Og vi pleier alltid i podcasten vår å anbefale en bok. Og i dag vil jeg anbefale boken til vår selveste gjest. Den ser sånn ut. Den heter Norges evige konge, spørsmålstegn. 12 aspekter ved moderne Olavsarv, og den er gitt ut på Embla akademisk forlag, og den kan du helt sikkert bestille eller gå og kjøpe i en vanlig bokhandel. Ida, hvorfor bestemte du deg for å gi ut en hel bokserie? Nei, fordi at hva er det vi professorer skal gjøre da? Vi skal jo skrive bøker, skal vi gi ut bøker, skal vi holde foredrag og lage seminar og konferanser, sånn at så jeg rett og slett har det som en av mine livsoppgaver, å drive akademisk forskning og publikasjon og arbeid rundt Olavsarven og nasjonaljubileet 2030. Og det setter vi stor pris på, Idar. Hvis folk har fått litt nysgjerrighet på dette jubileet og Olavsarven, er det noen felles sentraliserte websider sånn hvor man kan gå inn og se eventer og følge med på det som skjer? Ja, stiklestad.no. Det er staten selv som har bestemt at Stiklestad Nasjonale Kultursenter har ansvaret for Olavsarven og nasjonaljubileet. Det settes av store beløp på statsbudsjettet nå hvert år utover. Og på stiklestad.no der finner du mye om det her. Ellers så finner man det hvis man googler mitt navn, eller eventuelt også på nidarosdomen.no. Det er også en bra plass for sånt. Du, helt på tampen, møter du noen motstand mot dette her? Er det røster som ikke vil feire dette her, eller som er negative til det? Er det liksom entydig greit i Norge å feire Olavsarven? Det som en først og fremst møter er en dragkamp om hva feiringen skal være for noen ting. Det er ikke noe spørsmål om vi skal ha det eller ikke, for det har Stortinget bestemt at vi skal ha. Men spørsmålet er hva innholdet skal være. Og da er det en hard dragkamp mellom dem som dreg i en kristen retning og dem som ikke gjør det. Der er kampen. Nettopp. Så dette er et spennende tema. Igjen, jeg bare anbefaler boken til Ida Kjølsvik, Norges evige konge. Få den boken, og gjerne kjøp hele bokserien, sånn at du kan sette den i skapet til dine barnebarn og oldebarn, som kan få med seg om 100 år at vi feiret Hellige Olav i 10-året frem til 2030. Og gå inn på stiklestad.no eller google professor Ida Kjølsvik, så kan du henge det med. Og jeg håper du har lyst til å komme tilbake ved en senere anledning, Ida, og oppdatere oss litt, og vi får følge med på veien mot Stiklestad, står å si, og 2030. Tusen takk for at du var med oss. Takk, takk. Fantastisk å sitte og lytte til. Utrolig.